nærlig, men nærlig på Garnet Building. Konkurs-Emilie? Ja, det er Patrick som svarer over. Vi har fått melding om husbråk i Anna Rokstad 24. Den er grei. Vi er på saken. Slapp av. Du? Den har politiet på veien også. De er sikkert på vei til samme sted. Det har sikkert vært med bråk eller noe. Ai. Det er deg du blinker på, Patrick. Du må kjøre på neste her. Her er beltet. Av er beltet. Vi må bytte plass. Kom over. Jeg har ikke lappen. Jeg har ikke lappen. For faen. Ja, men for faen, det er vel ikke mitt problem. Nei, men du må hjelpe meg. Du er kjøretøyansvarlig. Hei, hei. Hei, du. Det gikk vel litt fort dette her. Har du vognkort og førerkort? Ditt førerkort. Du kjørte, ikke sant? Ja, men det vi øvelseskjører, skjønner du. I 104 km i 70-sone. Stemmer det? Ja, ja. Jeg må be dere gutter komme ut av bilen. Nei. Ja, kom igjen. Skal det litt overkill, da? I dag er det en annen type arbeidsdag. Vi spiller en reklamefilm. For som er av sikkerhet. Vær så god. Hei, mitt navn er Cato Haugen. For ikke lenge siden jobbet jeg i Afghanistan, Forsvaret. Der opplevde jeg å se folk bli lemlestet på det groveste. I dag, bare ett år senere, står jeg her og driver Norges største sikkerhetsselskap innenfor vår nisje. For at du ikke skal oppleve det jeg gjorde for noen år siden. Det tror jeg vi har, da. Den satt der fikk jeg i hvert fall formidlet. Nei, faen, nå glemte jeg å si alltid at vi er billige og sånn. Ja, det gjorde det også. Ja. Gå, bare kjør kamera, så bare ta den en gang til. Skal samurai gå rundt, så er vi helt avhengig av flere kunder. Ergo økt satsing på reklame og markedsføring. Og det som er det store nå om dagen, det er jo disse såkalte sosiale mediene. Der er Samurai Sikkerhet på Facebook. Nei, hva skjedde her nå? Vil du kjøpe Viagra? Jøss, hva faen er det her fra? Samurai Sikkerhet, 200% trygg til 40... HK til Cato. Cato svarer, har ikke jeg sagt at jeg ikke er operativ i dag? Det har vært ran på Elkjøp. Du må komme. Det er såpass, ja. Jeg må stikke. Hvorfor ingen som kommer? Hva tenker du på da? Ja, altså, de var jo ut varer fra det her lagret i en timme. Hvorfor kommer ingen vektere? Fra oss? Vi er ikke her om natten. Men hva betaler jeg nattillegg for da? Ja, vi er her, men ikke fysisk. Kameraene går jo. Vi slutter ikke å filme selv om vi går hjem. Så... Men dere får jo dette igjen på forsikringen. Altså. Det er ikke noe sånn... Vi får det ikke på forsikringen når noen har tatt inn alarmkoden, vet du. Det er jo jævla irriterende for dere, da. Nei, det er jævla irriterende for deg. Nei? Ja. Det har jo ikke noe med meg å gjøre, da. Det er ingen av våre ansatte som har de kodene. Det er kun vekterne. Og det kan bare betyde en sak. Ja. Precis. Hva da? Vad menar du? Ja, att någon ifrån Samurai säkerhet har gett koderna till rånarna och förmodligen tagit ordentligt betalt. Och däven. Detta här kommer att bli en krävande efterforskning. Den eneste av de ansatte jag håller utanför misstanke, det är Evelina. Min erfaring med blant annet kvinnelige rekrutter er at de klarer ikke å holde tett om noen ting. Alt skal liksom deles med hele leien. Evelina får knapt vite noen ting av meg om hva vi driver med i Samurai. Så hun er ikke. Ellers kan det jo være hvem som helst, da. Så det blir litt sånn nåla i høystakken dette her.
hovedmistenkt er jo Patrick. Det er jo bare der vi må begynne. Patrick, gidder du å komme inn i to sekunder? Personalfallet da, det er ikke noe farlig, det er bare å stige på. Yes, om jeg får høyre hånda di. Sånn ja. Så hva er dette her? Dette her er en alfa A løgndetektor. Det er den polygrafen som gir lavest feilmargin på det åpne markedet. Mye brukt i DDR i sin tid. Men hva, jeg skjønner ikke hvordan medarbeidersamtalen dette. Au, her er. Jeg er bare opptatt av å ha en åpen og ærlig dialog, Patrick. Er ditt navn Patrick L. Heyerdahl? Ja. Svaret ja. Greit. Har du noen gang onanert på jobben? Jeg bare kalibrerer maskinen. Bare sjekker at det funker. Bare svar du. Nei. Har du noen gang onanert i vektebilen? Nei. Men det ser til å funke dette her, så da kan vi gå over på den mer formelle delen av avhøret, eller samtalen. Er det noe du føler for å fortelle meg? Nei. Du trenger ikke bøye deg fram her. Jeg ser på den. Bare sett deg tilbake, du. Sitt tilbakelent. Har du fått mye penger mellom hendene siste, Patrick? Nei. Klart og tydelig nei. Flatskjermer, da. Fått noen sånne. Du, har det her noe med det brekket på Elkjøp i øre i går, eller? Hvordan vet du om det brekket på Elkjøp, Patrick Heyerdahl? Det vet jo alle om. Vet alle det? Ja, det var på TV2-nyheten i går, det er klokka 9. Var det på TV-en? Ja. Ok. Ja. Nei, men greit, du kan bare ta det som du gjør, for det er det vi er ferdige med nå. Så det var bra, det her. Bare en siste ting. Det der onanering i vektebilen, det må du slutte med. Greit. Greit. Jeg skjønner bare ikke vitsen med dette her. Faen. Dette er slutt av strømkretser. Ikke noe farlig. Få ikke noe strøm eller noen ting. Bare prøv å slappe av, du. Det strider mot arbeidsmiljøloven. Bare snakk sant, så går dette jævla fint, det. Yes. Da, ja, nei, faen, kutt ut da. Kutt ut. Bare få av meg den stasje her, da. Jeg skal si det jeg vet. Jeg skal bare få av det greiene her. Så du har noe å fortelle? Da er det bare å spytte ut. Patrick kommer til å drepe meg. Så Patrick er involvert i det her nå? Faen, den jæveren der, altså. Faen, det var jo han som... Jeg prøvde å rone fyren, jeg. Ok, så det var han som introduserte deg for ranerne? Hæ? Ranerne? Hva er det du prater om? Om ranet på Elkjøp? Hva tror du jeg snakker om? At vi fikk klippet skiltene på bilen, at Patrick ikke hadde lappen og alt det der. Har ikke Patrick gyldig førekort? Nei. Jeg vet da faen. Patrick! Nei, ikke du. Kom inn hit, ASAP! Ikke si at det var jeg som sa det. Kom inn hit nå! Faen. Vi er ferdige. Helvete, altså. Ja. Hæ? Hva er det som skjer? Nå skal vi opp til Sasan Pizza Grill. Hvor det befinner seg... befinner seg et illebefinner, rett og slett. Bare gikk rett i gulvet. Jeg tror han har fått noe i halsen eller et eller annet. Kan ikke du bare... Du, hold deg unna. La oss få jobbe. Roshan, hører du meg? Ja, må prøve hjertestarteren. Jeg tror han har puls, altså. Vær så snill, kan ikke du bare... Ikke sitte oppi oss nå når vi jobber. Trykket du på den? Ja. Den med lynknappen? Det er noe gærent med noe her. Der, ja. Stian? Stian? Stian!
Det var jo sykt vondt, liksom. Det var akkurat som at du kan nekke deg hvis du hadde bare matet begge hendene ned i en glovarm grill, liksom. For det har jeg faktisk gjort da, på Sankthansaften for et par år siden. Du lurer litt på hva som skjedde med den andre fyren, ja, som du skulle redde. Roshan? Nei, han dabba jo. Han hadde jo dabba uansett, liksom, så det var ikke sånn at vi gjorde noe gærent, egentlig. Men kanskje hvis man hadde lært seg det der apparatet at han hadde levd i dag, det vet man jo ikke. Men det er litt sånn, ja, sånn er jobben vår, liksom. Det er bare sånn, det er sånn som vi må ta med i beregninga, liksom. Selvfølgelig alltid tragisk med arbeidsulykker. Men det var jo jævla beleilig, da. For Stian å bli sykemeldt samme dagen som jeg skulle ta løgndetektor på. Kanskje det føltes lettere å få 2000 volt gjennom kroppen enn å se inn i øya på sjefen du akkurat har rullert og ja, svikta. Jeg befinner meg nå utenfor Stian Krokås sin folkeregistrerte bopel. Men det virker som han ikke er hjemme nå, altså. Men det er naboen hans. Se her, du. Åh. Må ikke gi deg nå, da. Oi, oi, der er Stian hjemme. Gud, tenk at han har vært og møtt ransgjengen, han, vet du. Spørs om ikke det der er deler av utbytte. Han kommer med her nå, altså. Hva faen? Sitter han og leser bok? God dag, jævla pervo! Nå! Gi meg kamera! Du har mistet det! Du! Sunshine her på Radio Bliss. Dette her, for vi har selvfølgelig noe. I Dagbladag er det jo veldig greit å nevne det der med A- og B-mennesker. Nå er det sånn at A-mennesker har visse fordeler, ja. Hei du. Halla. Men, yes. Det var du, ja. Hva gjør du for det her, da? Jeg tenkte jeg skulle kjøre på jobb. Kudder du, eller? Nei, da. Nå som du er skadet og sånn. Ja, så jævlig snilt, da. Ja, men det er bare hyggelig, det. Ja, helt topp. Hopp inn. Ja. Litt rotet her. Har de sovet her, eller? Ikke i natt, nei. Jeg ville ikke tatt den der, forresten. Hva er det for noe? Det er urin. Ja, snakkelig. Det er urin. Er du kødder? Nei, ser, du tok den slurk. Det er... Er urin? Ja, faen, jeg sa det jo akkurat i det. Jeg har egentlig bare fått bekreftet det jeg har trodd hele tiden. Nemlig at Stian umulig kan være mullvarpen. Han har rett og slett ikke mental kapasitet. Han er faktisk enda mindre bekava enn jeg trodde. Men smakte jo, var ikke helt der. Kødder du, eller? Var det urin? Ja. Det har smakt piss, da. I en utrygg verden er det mange farer som truer. Samurai Sikkerhet. Din totalleverandør innen trygghet. Hei, mitt navn er Cato Haugen. Hvis du finner et tilbud som er billigere enn det vi har, så legger vi oss under den prisen, og ganske godt under også. Samurai Sikkerhet. 200% trygg til 40% av prisen. Jævlig. Som vi sier i Samurai, det skal ikke koste skjorta og sikre skjorta. Ja, det var den. Takk for det. Den har blitt overlett, faktisk. Når er det kommet på TV? Det kan drøye en stund. Det er svinedyrt det der, å få sendt ting på TV.
Skal det ikke bli vist noen sted, eller? Jo, jo, jo. Det skal ut til folket, men det blir på en måte litt sånn vår jobb fremover nå, da, å være innovative på akkurat hvor vi får vist den. Ja. Yes. Så over til noe som ikke er fullt så lystig. Dere har sikkert fått med dere at Elkjøp har blitt ranet, innbrudd. Og ifølge senterlederen så sto en som befinner seg i rommet her og nå i direkte ledtog med ranerne. Derfor så spør jeg dere. Hvem av dere er muldvarpen? Det er like greit å legge kortet på bordet, for dette finner jeg ut av uansett. Nei. Nei, det er ikke meg. Greit. Da får vi gå på plan B. Geir Ove, du er herved permittert. Jeg? Du, ja. Hvorfor det? For det første, i forhold til Elkjøp, så er jeg nødt til å suspendere igjen. Denne gang ble det deg. Nummer to, når du øvelseskjører med en kamera til 120 km i timen i tjenestebilen, så fortjener du en uke på sidelinja. Kato, jeg kunne ikke vite at Patrick Vennligst ikke hadde... Vennligst gi meg cappen og lommelykta. Kato. Jeg kan ikke kompromittere på dette. Kan du beholde nøkkelkortet? Nei, faen, det er jo det viktigste alt. Det var bra du sa. Det må jeg få. Yes. Men får han en uke fri da? Permittert, ja. Ja, hva, og det? Det er i prinsippet fri. Vi er på vei inn til minnestunden til Roshan. Førte det var riktig at samurai var representert her. Haugen, samurai-sikkerhet, kondolerer. Kondolerer, Haugen. Samurai-sikkerhet. Gul ris, ja. Ikke sett før. Palskeris. Gato! Det å gå i den minnestunden, det viser jo på mange måter hvor sammensatt yrke vi har. Det rommer alt fra pågripe voldelige narkomane til å trøste og berolige pårørende. Så jeg pleier å si at det å være vekter, det er også å være medmenneske. Og så er en av vekterne bedt om å få si noe. Navnet er Kato Haugen. Kommer ifra Samurai Sikkerhet. Føler for å si noen ord til minne om Roshan. Det står ubetjent bak en nøkkelslipemaskin på Jernia på Linderud Senter i dag. Hvorfor? Fordi Roshan er død. For aldri mer å våkne. Vi i Samurai kjente Roshan som en ryddig type. Hadde en opptelling på kontoret i dag morges, og Roshan er faktisk den enkeltpersonen vi har ransaket flest ganger i samurais historie. Fant aldri noe på han. Men viktigere, det kom aldri så godt som et ukvemsord fra han. Ikke noe sånn der aggressiv drittslenging som det gjerne gjør med folk som har multikulturell bakgrunn. Vi lyser fred over Roshans minne. Jeg tenkte siden vi først er såpass mange samlet her, så har vi også en film vi gjerne har lyst til å vise fram. Patrick, hvis du bare ruller. Hei, mitt navn er Kato Haugen. Vi i Samurai Sikkerhet har prisgaranti. Hva er det de driver med? Samurai Sikkerhet. 200% trygg til 40% av prisen. Lykke til videre i sorgprosessen. Det er jævlig der. Det er bare å henge inn der. Greit. Jeg har fått en telefon om at politiet visstnok har gjort et eller annet gjennombrudd i Elkjøp-saken. Det er i så fall første gang de har gjort et gjennombrudd i noe som helst, spør du meg. God dagen. Hei. Der var du, ja. Hei, ja. Kato. Stemmer det. Du
kom til å være hit en tur, så skal vi vise deg noe. Ja, Sofia. Hei. Hei. Kato Haugen, Samurai Sikkerhet. Hei, Haugen, Samurai Sikkerhet. Du, som du ser her, så har vi jo funnet fram til Facebook-siden deres. Ja, nettopp ja, den siden vår, ja. Ja, har dere sett reklamefilmen vår? Jeg vet ikke hvor lenge. Den er sikkert veldig fin, men du må nesten høre litt på oss. Det viste seg at mullvarpen, det var meg. Det er nemlig slik at det du legger ut da, i det feltet her, det er ikke melding til en bestemt adressat, slik jeg trodde. Det går ut til samtlige Facebook-brukere. Så da jeg oppdaterte på nye rutiner på Elkjøp, så ble jo det en slags hvordan rann Elkjøp-manual. Men det skal vi selvsagt få ordnet opp i nå. Sånn, sikker på at du har slettet. Yes. Da er det slettet. Og nå er det jo kommet nye koder på Elkjøp også, så livet går jo videre. Yes. Nei, det var jo strålende å få oppklart det der, da. Og den regningen tar jo vi Samurai, selvsagt. Det er jo åpenbart. Så hvor mange TV-skjermer var det snakk om, egentlig? 97, ja. Elkjøp har fortsatt sånn der kjøp i dag, betalt til neste år løsning. Ja, vi har vel det, ja. Ja. Bra. Det er vel det som blir mest aktuelt. Hei da! Også kalt Norges 7. nasjonalskatt. Jenny Skatta. Vet du hvor lenge jeg har hatt under ***en min? Du, prøv å beholde en sned av profil. Hei! Kom her, Kissy. For et opplegg dere har her. Ja, visst. Takk for det. Jeg hilser på deg. Kato Haugen. Pass opp! Come on!